grunnen til at jeg ikke vil gi meg, det at det fortsatt veldig mange av oss som har jobbet innenfor oljebransjen. Vi har jobbet i boring, vi har vært eksponert for kemikalier og bensin. Jeg ikke den siste som får denne kreftsykdommen. Det kommer flere etter meg. Eller samme mulighet for å bytte ut. Den får vi en gang. Så det var litt flåsete sagt nå, men jeg synes det var greit å, når jeg så den historien som sto om deg. Det å få en sånn alvorlig kreftsykdom, det omhandler ikke bare den som får sykdommen, men det tar også hele familien. Ja. Den så sterk at den spiser opp nyrer. Jeg tror jeg skulle klare å knekke på leveren selv. Kreft kan ramme på så mange måter. Det bør ikke bare være en blodkreft. Så vi må få mer fokus på det. Det som viktig, det å øke kunnskapen og vite om de ulike farene ved de stoffene som man eksponeres for. Folk må engasjere seg. Uten engasjement så skjer det ingenting. Og her har også arbeidsgiverne et veldig stort ansvar. Forsikringene må på plass. Vi må trygge både den enkelte det gjelder og de som blir sittende igjen. For det vil alltid være noen som sitter igjen.